magasinet. Vi har glemt. Ja. Se hva vi har her. Kan du følge med? Se bare ned her. Den skal du ha. Finne alt vi har med oss her. Den, ja. Der. Det ser ut som saft. Lite stikke. Det er ondt gjør det, men det går fort. Nå vil vi se. Gikk det. Sånn. Det går bra. Nå er vi ferdig. Jakke også. Det er en plass vi har i kommunen, som heter Brensvik, og der er det ikke kommet vei. Og da går jeg ofte på ski over der, eller så kan jeg ta en scooter. Men jeg elsker å gå på ski, så jeg går på ski over der. Og jeg liker å gå meg trøtt, sliten og trene litt hårdt. Hvis jeg ikke kommer meg ut, i hvert fall 3-4 dager i uka, så blir jeg syk. Hallo Norge ble ledet fra Elverum i dag. Programleder var Asbjørn. Det er en stor kommune i utstrekning. Og så er det lang kjørevei. Det ene er Kokelv, og det andre blir Saraby. Og for å komme til Kokelv en dag på et hjembesøk, så tar det meg hele fra morgenen til om ettermiddagen. Om vinteren så er det jo uvær mange ganger. Det blåser opp, og det blir kuling mens jeg er i Kokelv kanskje. Jeg skal over fjellet alene. Og det er ikke noe særlig skøy, altså, å stå alene i bilen fast. Og der man kan sitte og tenke på at man kunne jobbe i byen, og bare gått i gata, altså. Vi har en helsesøster her som er så god å ha. Hun jobber trutt og smiler søtt, vi synes hun er bra. For hun ser til at ungene blir veid og målt og sjekt. De får pikervaksine sånn at legemet blir frist. Ja du, Petra helsesøster, det er godt at du er til. For du passer godt på helsa vår og enda mer til. Men du Petra, kjære Petra, du må passe på deg selv. Så du ikke slites ut, du må jo lære å ta kveld. Det er best at mamma tar her. Kan du prøve å la henne sitte, så skal vi se. Hun kan sitte litt. Sitt og godt. Gjør du hva? Flott. Ja, hun sitter jo flott. Ser du det? Kjempefint. Hun kan sitte, hun kan holde i en leke. Ja, flott. Hei, nei, så flott. Hun sitter jo så fin. Skal vi prøve å legge opp på mage? Skal vi se om... Ellers så blir det født få barn her i året, cirka 15-20. Og det mest eldre. Det er den kommunen med høyst eldre over 67 år, tror jeg. I hele fylket. Så de ungene som blir født, de 15 ungene, de kjenner jeg godt. Og det, de jobber jeg fast med, altså. For det er at hun slever så mye og biter jeg, altså. Hva det heter her? Og da kan hun rulle rundt nå. Ja da. Ja. Jeg ble gift med han Ivar, som er fra Nauefjorden, og flyttet dit for cirka 10 år siden. Jeg får jo av og til høre det at du er blitt nauefjording. Nå er du ikke kvalsumværing lenger. Og det tror jeg må si også, at etter hvert som årene har gått, så er jeg vel blitt en sånn skikkelig nauefjording. For der inne i den bygda, det heter ikke det jeg, det heter vi på alt du gjør, og gjør dem noe, så gjør alle det. Men av og til på vinteren så kan det være litt tungt med de kommunikasjonene som er. Og været og vind. Men det er litt artig også. Det er ikke vinter hvis ikke vi har vært sperret inn i Nauefjorden noen dager. Og veiene har blåst igjen og skikkelig sånn her storm. Det er ikke vinter da. Det er liksom litt sjarm i det også. Også det å høre uværet og stormen, det er ikke noe fælt. Det er noe som jeg tror at jeg kommer til å savne hvis jeg bodde en annen plass. Å flytte sørover, den tanken, den har ikke slått meg. Og jeg har ikke bodd sørpå. Men jeg vet jo, jeg kunne ikke tenke meg å flytte sørover. Ja, hva
liten jente, det er ho, men det skulle ingen tro. For teste det ho svikta da vi nære fjord ho fro. Og patriot det er ho blitt, det viser ho så visst. På skiren slår vi kvalsen laget enda mer enn sist. Ja, vi vinner takket være Petra, helsesøstra vår. Og kvalsen jenta nærger seg og grønn og gul og blå. Så du Petra, kjære Petra, det er bare å stå på. Så vi vandrer skipokal også neste år kan få. Ved siden av jobben min så har jeg drivet gårdsbruk. Og det er ikke lett fordi et gårdsbruk er en hel jobb nesten. Bortsett fra at du jobber full stilling, og vi jobber begge to. Så det er tidlig opp om morgenen å gå i fjøset og på jobb, hjem igjen i fjøset og jobbe. Så det er mange sider ved å være kvinnfolk og bondekjæring. Og vi er ikke så verdsatt som mannfolk i arbeidet, så det er få, det er ikke mange i Finnmark som registrerer arbeidet til kvinnfolk innenfor et gårdsbruk. Så det vil jeg ha sagt, at det er på tide det blir gjort. Det kan man si sikkert med sauedrift, at det er ikke så mye penger å tjene på det. Og vi står i med store lån. Men det man kan se på sikt, på lang sikt fremover, det er at skal man bo ute i et sånt lite lokalsamfunn og folk driver med gårdsbruk der inne, og det er god jord som står, og den blir nedlagt hvis ikke vi bruker den, og vi trives med det. Vi har en saue gjetehund, og den har vi kjøpt sydfra da. Det er en veldig god hund, og den har vært med på fjellet i høst ved sankingen av sauene. Den er begynt å lære. Den samler sauer i fjellet. Og det har jo gått veldig fint. Men det er en ung hund enda, så den skal læres mer opp. Idrettslaget, og det tror jeg betyr alt for miljøbygda. I hele skigruppa så er det vel en 20 stykker cirka. Og det er nesten hele skolen der inne. Den treninga vi driver med ungene, den er lagt opp på en skikkelig plan. Og det er faste treningsdager, og den begynner om høsten med en god del løping i fjellet. Og med skikkelig sånn grunnlag for skitrening hele vinteren. Og så er det inne, der trener ungene en god del styrketrening. Og det er litt artig. Det er sånn sirkeltrening det går på. Og utstrekninger. Det nøtter ikke bare å si at mannfolkene skal være trenere for ski. Skal vi holde på jentene, så må vi også få kvinnfolk til å drive en del som trenere.
Og da må man selv holde seg i form, og man trener hårdt. Så det er liksom bygda, det er idrettslaget, og de har medlemstall som er mye høyere enn folketall der inne. Ikke sånn pie, frøkenaktig. Kom igjen! Hei nå! Hva som guttene gjør? Så har vi en buss som idrettslaget har kjøpt. Og den er med sannhetsord kalt sotheksa. Eller hele bygda vet at den er en gammel buss. Og den går godt. Men den er ikke noe som er særlig pen å se på da. Men da samler vi alle unger nesten. Det er bare noen få som ikke er med. Så vi kjører rundt omkring i hele fylket på kretsstrend på vinteren. Og den blir også brukt til hvis folk skal ut på andre arrangement som fester og sånt. Da fær vi. Og da samler vi også masse i lag. Og hvis det er begravelser som pågår, mer sånne alvorlige ting, så er det bussen. Da samler folk seg i bussen og kjører. Så den er blitt en buss for bygda, kan man si. Ja, idrettslaget, de har en revygruppe. Og de har revy hvert år. Og det er fullt hus hver gang det. Og de har også laget en visa til meg. Det er et par år siden det her. Og den handler litt om en sånn kondomkampanje som gikk i Finnmark. Og da fikk Kvalsund kommune da utdelt en del penger til å kjøpe inn flere tusen kondomer. Og jeg måtte jo gjøre det her, jeg måtte jo levere ut det. Det gjør vi jo i dag også for så vidt. Nå har vi rost deg himmelhøyt og fått deg ganske bli. Nå kan vi komme med vår bønn, hør hva vi har å si. Vi frykter for vår arbeidsplass, for bygdas eksistens. For folk har bare 2-3 barn, det er en nifstendens. Kjære Petra, kjære Petra, du må gjøre opp med det. Slutt å dele ut kondomer, folk er akke gonoré. Kjære Petra, kjære Petra, nå må folk talle opp. Hvis du ordner opp i det, så synes vi du er helt topp. Hei. Hei. Ja. Vi skal sette vaksine. Ja. Skal ha spredt i dag. På venstre armen, tar jeg. Ja. Skal jeg kle av henne? Ja, du må ta av henne på oppe. Mm. Og litt kommer hun til å gråte. Ja. Med samme stikk så blir hun. Vi trenger ikke å forberede henne, for hun husker det. Hun skjønner ikke det. Nei. Bare du holder henne godt inntil du har trøst henne etterpå. Sånn. Sitte sånn skal man. Ja, det får spre. Litt gråter hun, og kan jo henne bli litt redd med det samme. Du kan bare... Har du... Ja. Kan man også gjøre litt. Nå kommer hun til å gråte, og det må hun bare gjøre. Ja, det gjør hun. Så. Der var det over. Ja, la hun bare gråte.